En av dem er Johan Koss. Det snakkes fortsatt om hva han gjorde, hva han betydde for oss. Vi minnes gledescener fra de løper som han vant. Uansett hva hollenderne mener, han var skøytenes gigant. Hvis det kunne reise tilbake i tida og se på livet for lenge siden, Jesus på vannet skårer nian. Jeg ville heller sett Koss på OL-tida. Johan Olav Koss blir aldri slått. Johan Olav Koss blir aldri, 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 aldri slått. Og gå til VM-gull. Vi skrek oss hese i 92 da han vant OL i Albertville. Av alle titler man kan vinne og alt det laurbær han tok hjem, har et siffer brent seg inn i minnet. 13-30-55. Hvis det kunne reise og se på livet for lenge siden, Jesus på vannet skårer nian. Jeg ville heller sett Koss på OL-tida. Let's go.